Hvordan ser krigføring ut når man kommer til en grense? Altså, la oss si at nå ukrainerne kommer opp i grensa i nord, så må man jo vel stoppe på et tidspunkt? Ukrainerne har i denne krigen vært forsiktige med å trå over den russiske grensen for å gi russerne et påskudd til å kalle dette en mellomstatlig krig. Altså, i Moskva så er dette en spesial militær operasjon. Hvis ukrainerne går inn og okkuperer enkelte områder i Russland, som de nå kunne ha gjort, de har full rett til å gjøre det. Men det ville nok føre til en krigserklæring fra Moskva og en mobilisering av befolkningen. Og det ville egentlig føre en eskalering av krigen med mer usikkerhet som hører til. Så jeg tror at ukrainerne ser seg tjent med å stoppe langs grensen, og så vil det være en posisjonering på begge sider. Ja, kanskje ikke så ulikt Nord-Korea og Sør-Korea.